Ja, vi skal nå se på hva som finnes oppe i elektronikksettet fra Sagitta. Det er noen store hvite esker som kan bestilles fra Sverige. Den brukes til å koble sammen ting på en enkel måte, og for å lære seg elektronikk og elektrisitet. Batteri finnes det to av i hver batteriholder, og hvert av de batteriene er da på 1,5 volt, så til sammen så er det en sånn her på 3 volt. Symbolene står ved siden av her. Lampe eller lyspæreholder, lyspære og lyspæreholder, kommer det to varianter. En på 6 volt og en på 2,5 volt. Og fra skjematekningen den der. Strømbrytere finnes det flere av. Her er en fastbryter. Og strømbryter tegner seg vi her. Det finnes også en bryter som bare trykkes ned. Det finnes også magnetbrytere. Da bruker du magnet til å skru av og på bryteren. Den er da det symbolet. Det finnes flere forskjellige motstander som har gul farge. Motstand i en krets, den tegner man sånn. Vi har også potensiometer, transistor som man kan regulere hvor mye strøm som må komme inn for at hovedstrømmen skal slås på. Her er symbolet for den. Vi har en fotomotstand som reagerer på lys eller mørke eller forskjellige grader av lys. Symbolet for den. Det finnes også forskjellige kondensatorer med forskjellig antall farad. En kondensator, den tar imot strøm og sender den siden ut ganske sakte. Symbolet ligner på det for batteri eller spenningskilde, men her er de to strekene like lang. Vi har to forskjellige lysdioder. Her er den røde, det finnes også en grønn. Symbolet der. Det finnes flere forskjellige transistorer. Her er en NPN-transistor, og symbolet der. Det finnes en motor oppi byggesettet også. Den ser sånn ut. Symbolet for motoren der. Til motoren så hører det også gul propell som man kan surre rundt med. Det finnes en mikrofon som reagerer på lyd. Og det finnes en høyttaler. Ganske store høyttaler. Et ampermeter. Et lite ampermeter som reagerer på milliampere. I tillegg så finnes det også en del andre komponenter i byggesettet. Jeg skal vise noen av dem her. I byggesettet så har jeg lagt en sånn her sak som det her for å vise hvordan, hvor ting skal ligge. De som ligger ned gjennom her er IC-kretser. Den brukes blant annet til lyd. Det finnes utstyr til å lage radio her, en mottaker som kan stilles automatisk inn på stasjoner. Så er det jo mange forskjellige ledninger i form av flate plater her som man kan koble seg på. Det finnes alt fra 7, 6, 5 og helt ned til 1. Og den ene brukes for å løfte ledningene eller komponentene litt opp når man kobler sammen. Det vil du få se siden.
Det ligger en spole her. Det finnes en touch-sensitiv bryter. Og her da den grønne dioden som ikke var på bildet fra i sted. Lyspærer, 6 og 2,5 volt. Så det da en bøsser. Det en sak som lager lyd her. Her trykkbryteren, der fastbryteren, der magnetbryteren. Så har vi da her borte forskjellige transistorer, der den variable, en som kalles for potensiometre. Lyspærholdere og ledninger igjen. Og det finnes også en motstand som reagerer på vann. Og så har vi da denne saken. Så har vi da denne saken som kalles for en variabel kapasitor. Her magneten til magnetbryteren, der ligger ampermeteret. Så her da komponentene i byggesettet. Og hvordan de skal ligge inne i esken.